Jeg har valgt å ta kjemi fordi jeg alltid har syntes den delen av naturfag har vært veldig spennende. Spesielt å lære om hvordan stoffer henger sammen og reagerer med hverandre. Og det er spesielt interessant å gjøre forsøk, så vi får se det i virkeligheten og ikke bare på papir. Jeg liker å programmere og leke med elektriske duppeditter, og i teknologi- og forskningslære får jeg utfolde meg med sånt. Hvis du liker noe av det samme, så anbefaler jeg teknologi- og forskningslære for deg. Jeg synes biologi er veldig spennende, derfor har vi lov til å se nærmere på hvordan naturen og kroppen fungerer, og hvordan de er bygget opp. Og noe av det gøyeste er kanskje det at vi får lov til å gjøre veldig mange interessante forsøk. Jeg liker fysikk fordi det er en blanding av naturfag og matematikk. Og vi regner blant annet på krefter og bevegelse, noe som jeg synes er veldig spennende. Jeg liker matte veldig godt fordi det gir meg en mestringsfølelse når jeg får det til. Med teoretisk matte så får jeg massevis av utfordringer å bryne meg på. I matematikken får vi jobbe veldig mye med problemløsning. Og da lærer vi veldig mye når vi jobber sammen med medelever og får utforske arbeidsmetoder. Og får være veldig aktive i timen. Velg realfag på dagens!